Alright, folk. Det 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 handler om. Det handler om å bryte mønstre. Vi blir ikke friske av å gå i flokk, folkens. Jeg ser ingen som smiler her. Hvorfor ingen som smiler? Kanskje det mønstret kan brytes? Smil til deg selv når du står opp om morgenen. Si til deg selv at dette blir en funky dag å ha whiplash. For det går an. Hva har jeg sagt? Hva har jeg sagt om? Hva har jeg sagt? Film alt har jeg sagt. Mamma og Georg kjenner ikke hverandre, gjør de det? Jo, de har kjent hverandre lenge, de. Nei, det... Mamma og Georg. Jeg kjenner hverandre. Hold det. Okay. Mamma og Georg. Kort? De kan vi se på senere. Sånn ser det ut. Jeg vil ikke at de skal ligge og slenge rundt her. Det er ikke shareware, nei. Nei, men må jeg dele ut. Etter Statshotellet så drar vi til Hauge stadion, og da skal vi intervjue barna på fotballaget til Marius, ikke sant? Og de skal fortelle oss om det å sette seg mål. Det er helt fantastisk utrolig. Ja. Flott. Og jeg har denne gangen tatt meg friheten og snakket med fotballtreneren selv, din gode venn, Georg. George, ja. Alle er forberedt på at de kommer og sånt. Ja, og jeg har jo ikke anledning til å være med, men det har vært veldig fint. Du kjenner George. Dere kunne... Ok, da har vi time out. Hvis dere har hatt anledning til å følge med, følge med okay. Det er så mye dårlig negativ kommunikasjon i det teamet her nå, og det har jeg tenkt på en stund, og det bør vi gjøre noe med. Og det er spesielt dere to, dere rotter dere sammen, oppfører dere jævlig uproft. Nei, men og det ødelegger for min kreative tenkning. Det ødelegger for Camilla som prøver å gjøre noe her. Ja. Ja, jeg har et forslag til du, det her går kjempefint. Det er ikke så problem. Her er jeg, Hovden. Eksekutiv på denne produksjonen. Regi, det er deg, Tom. All idésprut foregår her oppe. Litt under deg. Hvis lyd på, av en eller annen grunn skal kommunisere med deg, Tom, så er han her nede. Da skjer det gjennom Camilla. Ikke sant? Så hun fungerer som en buffer mellom dere to. Helt i bom. Er dette her? Jeg må jo kunne snakke med lydmannen. Dette her tror jeg kommer til å bedre situasjonen på setet. Det kommer til å bli bedre stemning. Du mister det neste vekk. Ok, la prøve. Ja, men vi får bare med to sekunder. Vi må bare få et liten alternativ kommunikasjonsmodell, Jan-Erik. Jeg er åpen. Du er åpen. Du er eksekutiv, sant? Jan-Erik. Yes. Eksekutiv, ja. Hovedrollen din avhør. Du vil ha lyd litt liten. Her nede ligger lyd. Mm-hmm. Her ligger regi. Mm-hmm. All praktisk, teknisk kommunikasjon. Små ideer. Alright. Gå mellom lyd mm-hmm. og regi. Dette viderebringes så opp til deg i en direkte kreativ input, i en direkte kommunikasjonslyde fra regi. Ja, men jeg synes det var kanskje... Negativ kommunikasjon, ja. Som eventuelt skal komme fra lyd. Stolpes av Camilla, som ligger som en buffer. Det er humor på dette også. Altså, all den kreative idéspruten du savner, Erik? Selvfølgelig. Den får du her oppe. Rikelig. Komisk. Komisk. Sånn? Komisk. Ja, men da har vi to modeller. Kan vi velge, da? Kom da. Du tar det som et spøk. Da går vi. Dette tredje trinnet i Hovdens metode har jeg valgt å kalle «sett mål». Og vårt mål er jo ganske enkelt. Vi vil bli friske. Men hva med å sette seg et delmål før man når det store målet? Eller for å si det på en litt annen måte, hva med å strekke seg etter en liten kake før man går for den store kaken? Oi, oi, oi. Det viste seg at det var enklere sagt enn gjort. Så mange gode kaker. Den ser jo god ut. Og den, hva med den? Den ser jo enda bedre ut. Herregud, så mange gode kaker. Det er flere kaker, men det finnes muligheter i verden. Men hvordan skal jeg finne ut hva som er min drømmekake? La oss høre med ekspertisen. Nei, det må du nesten velge selv. Det er altså jeg, og jeg alene, som må definere og visualisere min drøm.
Her må det renses opp. Takk. Den var kjempefin av deg. Ja, den satt den. Ok, ja. Bra. For jeg bare tenkte på en ting. Jeg tenkte på American Beauty. Jeg tenkte, hvis du kjøper, kjøper noen rosebuketter, to rosebuketter, kjøp 10 rosebuketter. Akkurat det samme som du sa i stad. Men prøv ikke å se kamera, du hadde sånt lite... Ja, jeg gjorde ikke det. Nei, du gjorde ikke det. Det går fint. Men er det, skal jeg si, det må du velge selv? Kan jeg bare komme med en liten regikommentar, Tom? Kan du ikke bare være deg selv, da? Bare si det du skal si. Det ikke noe, du skal ikke ha noe Oscar for det. Det går sikkert fint, jeg tror. Men hvordan kan jeg vite hva som er min drømmekake? La oss høre med ekspertisen. Nei, det må du nesten velge selv. Det altså jeg, og jeg alene, som må definere og bestemme. Faen. Hva? Ble det galt? Han satt meg ut. Jeg ble helt satt ut av han. Definere og visualisere mitt nå. Ja, men han spiller jo så jævla dårlig. Men hvordan skal jeg vite hva som er min drømmekake? La oss høre med ekspertisen. Nei, det må du nesten velge selv. Ja, det er altså jeg og jeg alene som kan visualisere og definere min drøm. Her må det renses opp. Og så bare klipper vi til meg i... Altså, disse rosene går jo rett i bånd. Ja, det blir ikke helt American Beauty. Tror du skulle liksom ligge opp? Vilgård. Vær så god! Hva er det du venter på nå, Janne? Det er bare ekkelt, er det ikke da? Det er kanskje. Det er vanskelig å få... Jeg får ikke liksom... pusten til... Ja, bare prøv å begynne på te. Nei. Jeg tror vi rett og slett skal ta... Ja, ja, men det er takk, okay. For å definere mitt mål, så må jeg kvitte meg med alle forstyrrelser og forventninger fra omverdenen. Først da kan jeg lytte oppmerksomt til signalene kroppen gir meg. Bli med meg på en reise til fantasiens verden. Ok. Og hindringsvistheten din leverer deg nå bilder av dine drøm. Hvor filmen om din drøm utspiller seg på ditt indre lærrett. Du ser deg selv på filmen. Nå vil underbevisstheten din ta vare på det du har sett, følt og hørt, og hjelpe deg mot målet. Takk. Fint. Det var veldig bra. Egentlig. Ja, det satt bedre nå. Kjempefint. Ja, supert. Ja. Yes. Det var litt barnslig, men barnslig. Litt mye sykt. Det klør noe med en sånn her bøss. Nei, forsiktig da. Nei. Ikke sånn skru opp. Den andre. Ja. Veldig bedre. Dere fikk lov til å ha roser oppi det der vannet der. På én betingelse. Ja. Ja, det var et uhell, og vi skal ordne opp i alt sammen her. Ja, nå skal jeg ha... Jeg skal rense alle dyser, alle ventiler. Jeg skal ha rørleggere, håndverker, you name it. Vi skal betale alle utgiftene og ta fullt ansvar på alt. Det verste av det tar en uke, så jeg kan åpne på bassenget her igjen. Ja. Dere. Jan-Erik. Nå tar vi en ting av gangen. Mm-hmm. Først av alt, vi legger konflikten i hvilestilling. Og dere som nå står på hver deres side i striden, må ta det helt rolig. Ikke sant? Du som problem skaper, jeg permitterer her ved deg og overtar selv. Du som problem innehaver. Jeg kjenner Jan-Erik, vet du. Han har jo vært ut og inn hos meg. Han har vært på aromaterapi, på massasje, på algebad, kroppspeeling, you name it. Det er ikke det han trenger, vet du. Stakkars klunten, det han trenger, det er en hånd å holde i. Det får han ikke hos meg. Er du ferdig med meg, sant? Ja, jeg er så ferdig. Absolutt. Er du stressa, eller? Nei, jeg er ikke stressa. Du virker litt stressa. Hvorfor skal jeg være stressa? Ja, det er jo ikke så rart at du er stressa. Du skal møte idolet ditt. Du skjønner jo det. Du bør bare være forberedt på at det er ganske ofte at det blir ganske sånn nedtur å treffe idolet sitt ansikt til ansikt. Han er jo liksom ikke idolet mitt da. Altså, jeg og Ingebrigt go way back.
Vi er liksom to skurker på samme markedet. Altså, jeg og Ingo er, vi har en god tone. Ingo? Er det jeg kaller han? Ja. Folk som kjenner han kaller han Ingo. Jeg synes at du skal kalle han Ingebrigt. Sten Jensen. Jeg skal ikke kalle han Ingo. Nei, bare slutt å si det med en gang. I Ona 4 så skriver du... Og i Ona 4, ikke 4. Ona 4 skriver du om betyd... I Ona 4 så skriver du... Du har skrevet Ona 4, da. Camilla, kan ikke du bare stå her, så markerer du... Markerer du. Da er du Ingebrigt, ikke sant? Yes. Kom litt med. Sånn. Står du bare. Sånn. Yes. Tar du den kanna? Hjertelig velkommen, Ingebrigt Sten Jensen. Veldig fint at du kunne ta deg tid til å møtes her på Oslos tak. Og jeg har lyst til å spørre deg aller først. Hvor viktig tro... Nå er han her. Lykke til. Er han her? Yes. Hei, Sand. God dag. Hei, du. Ingebrigt Sten Jensen. Ja, Jan-Erik Hovden. Hyggelig. Takk for sist. Jo, absolutt. Det var vel på... Var ikke det var på gullfisken, var det der? Ja, jeg kan gå til det. Ja, han husker det, husker det. Du, yes. Jeg har litt bitt i rand dårlig tid. Oh, ja. Jeg satt av en halvtime til dette her. Mm-hmm. Vi setter i gang. Ja, kom igjen. Yes, ja. Ja, det blir et skal ha en liten justering bare. Ja. Mye å gjøre om den, eller? Ja da, det måtte gjøre til å gå. You're better off hard living than hard working, tror jeg det var. Ikke sant? Ja. Jeg tror at vi kjører det sånn. Ja. Når du klar, Jan-Erik. Ja. Vær så god. Ja, her står jeg altså med Ingebrigt Sten Jensen, eller hele Norges Ingo. Og jeg lurte på... Jeg bare kunne tenke meg at du ikke sa Ingo, jeg. Det synes jeg blir i overkant jovialt. Ja. Ja, her står jeg med Ingebrigt Sten Jensen, mannen som har revolusjonert tenkemåten til mange nordmenn i det siste. Du har gjort janteloven til skamme, og du kommer på en måte ut som en slags moderne Peer Gynt. Er du ikke enig i det? Jeg kunne godt tenkt meg at du droppet Peer Gynt, og jeg altså, det føler ikke at det treffer midt i blikken egentlig. Gjør en kort introduksjon, så bestiller du helt streite spørsmål. I Ona 4, Ingebrigt, så skriver du om betydningen av å skape entusiasme og glede på arbeidsplassen for å skape bedre resultater. Bør vi ikke også skape entusiasme rundt det å bli frisk, for eksempel? Av å bli frisk? Ja. Av hva da? Av, for eksempel? Hvis man for eksempel da skaper entusiasme rundt nakkesleng, for eksempel. Å skape entusiasme rundt nakkesleng. Altså, jeg vet ikke, hva handler dette om? Er dette et intervju om hva Ona 4 kan gjøre for folk som har fått nakkeslengskade? Altså, vi lager jo en motivasjonsfilm for Handicapforbundet. Jaha. For nakkeslengskade, ja. For nakkeslengskade, ja. Ja, det synes jeg hørtes rart ut. Ja, men dette her tror jeg også skrev i... Jeg skrev en mail til deg som du fikk... Jeg har til og med mailen med. Ja, ok. Ja. Det tror jeg det skal stå... Ja da, tror ikke det, men jeg skal se. Hei, Ingo. Snakket sammen på gullblyanten. Skal vi se, her står det. Jeg vil gjøre et intervju om motivasjon og målsetting til en motivasjonsfilm jeg er eksekutiv på. Filmen er kun til internt bruk, punktum. Jan, Erik Hovden, Watson og Meier reklambyrå. Oh, ja, for det. Så det står jo om motivasjon, men det står ikke et ord om nakkesleng. Og det... Det blir jo litt annerledes da. Du skjønner det. Ja da, jeg ser jo det, men vi snakker jo tross alt om kreativitet og det å tenke positivt. Nei, men bare vent litt nå. Du skjønner at jeg kan godt komme og sikkert snakke om mye rart, kanskje til og med nakkesleng, hvis jeg visste at det var det skulle handle om og hadde noe å si om det. Men, ja, men herregud. Men herregud, du skjønner vel forskjellen på å komme og tro at du snakker til Watson om mer reklamer og om motivasjon. Du skal snakke til folk som er alvorlig skadd. Ja. Det vet du selv det. Du har jo fått en sånn skjær. Ja, jeg ser den altså. Det... Ja, jeg ser den jeg også. Men jeg kan ikke være med på det, altså. Det skjønner dere. Ja, selvfølgelig. Ja, beklager, altså. Fordi at det er ikke det du har bedt meg om å gjøre, rett og slett. Yes. Ja, beklager. Så, Så har du et lite sånn, som du kan ta med. Jan Erik Hoven. Koak.
Hva det for noe? Er det coach? Det mangler en H. Ja, ja. Det mangler en H, da, kanskje. Men du coacher litt, du, altså? Ja, jeg coacher en del, og kommer til å coache mer. Så, ja. Ok. Kanskje. Yes, men jeg skal ta med deg kort igjen. Yes. Beklager at det ble så mye. Nei, da, det... Vi beklager, for å si det sånn. Ja, okay. Det er fint. Ha det bra. Kom igjen nå! Ja, gå selv! Gå selv! Snakker han mye om det, eller? Han gjør jo det, det er jo naturlig. Ja! Ja! Kjempebra! Hva er det han sier for noe sånt, da? Han spør jo når du skal komme hjem med noe sånt, da. Hva sier du for noe? Hva sier du da? Jeg prøver jo å forklare så godt sånn. Jeg kan hva som holder på å skje. Det håper jeg du også gjør, Jan-Erik. Ja, jeg tror at det er lurt å ikke stenge døra helt, når han er liten. Og... Kjempebra! Ja! Ja! Det er 2-0, det er så bra! Det er bra, det er kjempebra. Vet du hva, det her føler jeg at vi har snakket oss veldig ferdig med, så jeg synes det blir dumt å ta det akkurat nå. Ja, ja. Ja nei, men jeg ser det, altså. Jeg ser det. Har du med den gjengen der hele tiden, eller? Åja, nei. Nei, vi skal bare filme litt etter kampen. Snakke litt med gutta om motivasjon. Snakke med de små herrer om det å sette seg mål. Yes! Det er kjempebra! Det er veldig bra. Det er bevist, Helge, at de gutta der har mye større innsatser. Hva går bort og... Jeg synes det er bevist at Hovden har mye mindre. Hei, gå bort. Oi, oi, oi. Ja, gratulerer da, gutter. Hei, gutter. Hei, Marius. Er det dere som er vinnere? Ja! Ja, det er bra. Skal vi... Er det noen som vil på TV? Ja! Er det noen som vil snakke om motivasjon? Ja! Kom igjen, bli med ut her! Kom igjen! Kom igjen, dere! Juhu! Ja, det var jo en filming til, og da var det jo greit, for da hadde han ringt på forhånd. Mye, mange ganger, og alle, så vidt jeg, så da var det var greit, altså. Hola, gutter! Er dere klare? Ja! Yeah! Tenkte vi skulle snakke litt med dere om motivasjon. Har du lyst til det? Ja. Hva er det dere har lyst til å bli når dere blir store? Fotballspiller. Ja, hvor har du lyst til å spille nå? Vålerenga. Ikke noe utenlands, altså? Manchester. Liverpool og Vålerenga. Liverpool. Ja. Du bare venter litt, Tupac. Hvordan kommer dere til å nå det målet? Man må trene mye, ikke sant? Litt enklere spørsmål, Jan-Erik. Ja. Dere setter dere skyhøye, hårete mål. Tror dere noen gang kommer til å oppnå målet om å bli proffsfotballspiller? Ja! Og det er det vi kan lære av unger. For de setter seg hårete mål, ungene. Ja. Nei, det tror du... Ta kanskje utro uten barn, eller? Ja. Eller vil du ta det fra toppen? Det blir ikke så mye bråk med dem. Her står det jo kjempefint, Jan-Erik. Fin dybde innover i bildet. Ja, det er mye vi må lære barna våre. Men det er mye vi kan lære av dem også. Appetito. Erfaring er det verste. Ja. Vær så god. Ja, det er mye vi kan lære barna. Ja, det er mye vi kan lære barna våre. Det er mye vi kan lære av dem også. Vi skal ta en til, Jan-Erik. Har vi Jan-Erik? Ja, vi kan ta den. Det satt den. Ganske bra, men vi tar en, så er vi sikker. Så har vi en ekstra. Ja, vær så god. Jeg går over for det. Ja, det er mye vi må lære barna våre. Går. Den glade familien. Det er nesten litt vondt da. Nesten. Ja, da, Turi. Ha det godt, da. Nei. Kommer vi på TV? Det er det, de kan få noe av oss. Ja! Har du lyst på det? Ja! Noe hemmelig? Hva da? Du skal få russekort? Ja! Yes! Ja, da, vent da, da kommer vi. Ja, du får. Der! Men det er ikke russekort, det er
Elve dobbeltkort. Nei, dette er russekort, jeg lover det. Hva da? Det er fine saker. Nei, dette er ikke russekort. Jeg får inn. Ja, det holder jeg nå. Nei, det er dystekort. I have a dream! Hvem sa dette? Martin Luther King. Martin Luther King, ja, bra. Imagine all the people living life in peace. Lennon. John Lennon. John Lennon, sa det. Hva hadde disse to gutta til felles, Lennon og King? De var drept. De hadde en drøm om en bedre verden. Ikke sant? Ja, kanskje ble de drept. Men ingen kan fortelle meg at tankene til de gutta her ikke lever videre den dag i dag. Og disse gutta er eksempel på at det koster litt å uttale drømmen sin. Hva er drømmen din, Rita? Stina. Stina. Ja, kanskje Vingård i Provence? Vingård i Provence, bra! Kjempebra. Nå har du uttalt drømmen din. Nå er det bare å gjennomføre, ikke sant? Roy, jeg er sikker på at du også har en liten drøm. Politihøgskolen. Politihøgskolen, kjempebra. Jeg har søkt 5 ganger der. Da spørs du om toget har gått. Nei. Sånn prater vi ikke høre her. Prøv igjen. Hvis det gjør det vondt, når knopper brister, så blir blomstene fine også, da. Toget har aldri gått. Tenk på det. Hva med deg, Siv? Jeg drømmer om... Litt høyere, så alvor. Jeg drømmer om å kunne leve av å synge. Leve av å synge? Tenker du på at du skal synge et danseband, kanskje? Eller et kor, eller trance, kanskje? Nei, jeg har lyst til å synge solo for et stort publikum. Wow! Siv, hva med... Og du synger en sang for oss her i kveld, som en begynnelse. Ja, det tror jeg kanskje. Jan-Erik? Det er kanskje derfor du bør gjøre det. Og her er vi ved kjernen, folkens. Det som koster litt, det er det som bringer oss videre, ikke sant? Og for å si det sånn, Siv, hvis du synger en sang for oss her i kveld... Jan-Erik? Så skal jeg parodiere en kjent politiker. Og jeg kommer i hvert fall til å drite meg ut, Siv. Jeg var veldig, veldig nervøs når han satte i gang med det der. For jeg kjenner jo Siv, og jeg vet jo hva hun har vært igjennom. Men så satt han Jan-Erik i gang med å press og press og press på. Jeg kan, sir. Roy, du fikk din i stedet med politihøgskolen og sånt. Jeg kan en sånn. Vi er ferdige med deg, Roy. Kan ikke du tease bare, ikke, nå snakker jeg med Siv. Følg med litt, her nå. Yes. Jeg kan prøve. Bra. Ja, jeg skal prøve å synge en sang som en Negro spiritual som heter Sometimes I Feel Like a Motherless Child. Bra. Take it away. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Jeg sto der, og jeg var bare livredd. Skjønner du? Men
Så etter hvert så slapp nervene liksom, og så ble jeg bare så sikker. Jeg bare tenkte, dette er meg, dette skal jeg drive med. Det føltes veldig riktig. Så, ja, nå har jeg begynt å arrangere huskonserter hjemme, og det er kjempemoro. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det her var jo helt... Tenk deg hva vi hadde gått glipp av i kveld, da, folkens. Hvis ikke jeg hadde mått... Hvis ikke Siv hadde turt å synge. Tenk litt på det. Jeg skjønner jo det at det blir kanskje litt malplassert med en Yngve Haagensen-parodi fra meg nå. Så kanskje vi burde la det vente til en annen gang. Men et løfte er et løfte. Vi i fagbevegelsen er luta lei av at høyrekreftene rår. Jeg er forbanna! Jeg er beint fram drita forbanna! Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Life slowly disappears. Du så det på NRK 2 The Office? Nei. Kontoret, vet du.